Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi løser logaritmeulikheter. Og måten vi gjør det på er ganske lik slik vi løser vanlige ulikheter, men det er et par ting vi må se litt nøye på. Her har vi tegnet en graf, og den grafen her, det er g av x er lik lgx. Så vi har egentlig bare plottet logaritmefunksjonen. Det vi kan se her sånn er at den vi kan ikke ta logaritmen til noe som er mindre enn 0, men den, på verdier som er da mellom 0 og 1, så er den negativ, har negativ funksjonsverdi, og for verdier høyere enn 1, så er den en positiv funksjonsverdi. Så ser vi at den øker hele veien. Vi ser også at hvis vi tar to tall, for eksempel 10, og 2, så ser vi at, kan vi kalle 10 for A og 2 for B, så ser vi at A, den er jo større enn B. Vi ser også at da har vi at logaritmen til A, den er også større enn logaritmen til B, siden den stiger hele veien. Og så må vi da være obs på at når vi da tar logaritmen til tall mellom 0 og 1, så er den negativ. La oss ta et eksempel. Vi skal løse logaritmeulikheten 2 ganget med 3 opphøyd i x, og så skal vi se når dette her er større enn 3 ganget med 4 opphøyd i x. Da bruker vi de vanlige logaritmereglene. Vi kan ta logaritmen på begge sider av ulikhetstegnet, slik at vi får logaritmen til 2 ganget med 3 opphøyd i x. Og så ser vi når dette her da er større enn logaritmen til 3 ganget med 4 opphøyd i x. Og så kan vi forenkle det litt. Vi kan si at dette her kan skrives som logaritmen til 2 pluss logaritmen til 3 opphøyd i x større enn logaritmen til 3 pluss logaritmen til 4 opphøyd i x. Så kan vi forenkle enda mer. Skal vi se, vi har logaritmen til 2, den gjør vi ikke noe med. Her kan vi få ned eksponenten, vi skriver om, slik at dette blir 3. Unnskyld. Så kan vi forenkle enda litt. Skal vi se. LG2 får vi ikke gjort noe med. Her kan vi få ned eksponenten og skrive x LG3. Dette her skal da være større enn LG3 pluss x LG4. Slik. Vi kan nå flytte de ledda med x i over på venstre side, slik at vi da får x LG3, og så minus x LG4 på venstre side av ulikheten, og så får vi da LG3 minus LG2 på høyre side. Vi setter x som felles faktor på utsiden. LG3 minus LG4, og så ser vi når dette her er større enn LG3 minus LG2. Og nå må vi begynne å være litt forsiktige, fordi hvis vi ser på den parentesen her, kan jeg skrive den på siden her, altså LG3 minus LG4, så er det mindre enn 0. Det kan vi jo se av grafen her. Så det betyr at denne parentesen her, regner ut den, så er svaret her mindre enn 0, altså noe negativt. Og det betyr at hvis jeg nå skal dele på begge sider med LG3 minus LG4, så er jeg nødt til å snu ulikhetstegnet. Men det kan jeg godt gjøre. Og da får jeg at
x, og så må jeg snu ulikhetstegnet. Da skrives det som LG3 minus LG2, da blir det telleren, delt på LG3 minus LG4. Så her har vi et tilfelle som er litt spesielt, nettopp fordi LG3 minus LG4 er noe negativt, og når vi da deler med det på begge sider, så må vi snu ulikhetstegnet. Men passer man på disse tingene her, så er det egentlig ganske rett frem.